slags person? Han har brukt alle pengene sine på VOE, ja. Hva slags type person er dette her? Og så har han PvE-talents i PvP. Han er en real one, det er det han er, eller? La meg gjette. Ja. Og nå er det vel 20, han er ny til spillene. Stakkaren, han vet bare ikke bedre. Jeg bare danser med han når du ruller ned. Han står og kaster fireball. Jeg legit har ikke gjort en drit! Og så vil han kue på ny!